vi har jo premiere her I kveld på TGs aller første Cosplay Awards. Dette noe vi veldig stolte av å presentere. Det aller første gangen, og vi på riktig sted. Se så mange kule kostymer vi har her ute. Dette et veldig kult kostyme, altså. Well, hello there, Kitty! Hey! Og hvem skal så du være? Ser du ikke det? Ja, Hello Kitty! Mr. Man! Kan du først fortelle hva du er? Jeg da et GeForce Titan grafikkort. Og masse kreativitet på veldig kort tid. Bjørn-Kristin Nyland, som soner fra League of Legends. Yes, gratulerer! Wow! Flott innlevelse I karakteren, og kreativ materialbruk. Og ikke minst, best publikumrespons. Dere vet hvem det Jeanette Stilen som Pyro fra Team Fortress 2! Yeah! Snart så har vi for et uventet, originalt og perfekt gjennomført kostyme. Og veldig uventet valg av karakter. Hvem kan det være? Vi sier gratulerer til Anette Jensen som Carl Sagan! Har du lyst til å hilse til noen og takke noen, eller? Nei. Ingen nevnt, ingen glemt? Ja. Veldig bra. Uansett, gratulerer skal du ha. Det et imponerende kostyme og flott materialvalg. Gjennomført kostyme, men også det den mest malplasserte dialekten. Karsten Nilsen, som Nazgul. Yay, Karsten! Kategorien, som den største kategorien, som årets cosplayer
TG 2013. Vi deler ut denne prisen her for en fantastisk helhet. Kvalitet og gjennomføring av karakteren. Vi ser godt at du drar inspirasjon fra et spill som du virkelig elsker. Og vi gratulerer Tine Marie Riis! Det var jenta si det! Du, hvordan føles det? Jeg vet ikke. Helt flott. Det blir litt rart å ligge for, jeg føler litt tårer.